Hei og velkommen! I dag skal jeg snakke om litt andre ting enn hva jeg har gjort tidligere. Jeg jobber jo delvis hjemmefra, og jeg jobber også på sykehuset som sykepleier. Og i og med at jeg jobber hjemmefra, så har jeg, ser jeg alltid på utkikk etter en ekstra måte å ha inntekt, og jeg synes også det veldig gøy å utfordre meg selv på den måten. Jeg har jo det som jeg jobber med hjemmefra er å skrive barnebøker og blant annet vanlige barnebøker og skolebøker læremidler. Når det er sagt, så synes jeg det litt artig å sette og utfordre meg på andre ting, så jeg har prøvd en del måter å finne annen inntekt eller andre arbeidsmåter. Og i dag skal jeg fortelle, eller del 5, bare 5 tips, som der jeg tror jeg har prøvd de fleste. Og, unnskyld, 5 tips, det er 6 tips. uansett, så ønsker jeg å dele med dere, og så hvis dere liker det, så bare gi det en tommel opp, kommenter, trykk på følg-knappen, og så har jeg planlagt å komme litt flere sånn tips og triks i denne retningen senere. Da skal vi bare hoppe rett inn. Nummer 1. Aksjer. Aksjer i utgangspunktet høres veldig skummelt ut, fordi at vi fleste har vokst opp med at det er så uforutsigbart, og det er så høy risiko med aksjer, og at man kan ende opp med å miste alle pengene sine. Og man kan ha store tap. Sannhet er, man kan faktisk ikke tape mer enn hva man investerer. Så de fleste som jobber med aksjer, eller investerer i aksjer, eller er rådgivere i forhold til aksjer, de tar nettopp og anbefaler å ikke investere mer enn hva det, du føler at du faktisk kan tape. Når det er sagt, så har jeg har personlig investert i litt aksjer. Det jeg synes er mest krevende er å sette seg inn i hva det man må være på utkikk etter, eller hva det man hva som er lurt å investere i, rett og slett. Jeg skal ikke holde en lang foredrag om aksjer. Det kan sikkert ganske mange andre YouTubere, både norske og danske, har jeg hørt på, og faktisk amerikanske. Men aksjer er jo veldig sånn i nuet, så hvis det er noen som anbefaler en aksje, så er du som regel for sent nesten å investere. Sånn som jeg har forstått det. Men når det er sagt, så er jo det passiv det er et passiv inntekt i det. I den forstand at du investerer en gang, og så skal du la tida, eller at du følger med når den blir, den stiger da, den har en økt verdi. Og da er det egentlig bare den engangsinvesteringen. Og klart at dette er jo ikke en passiv inntekt som du klarer å starte fra scratch når det kommer til økonomi. Du må faktisk investere i forkant for å kunne klare å få en inntekt på et senere løp. Når det er sagt, så kan man investere små summer, og man kan investere større summer. Og så kan man også faktisk fokusere på de som skal vokse. Ellers kan man også fokusere på de type aksjeselskapene som gjerne er litt større da, i forhold til å få utbetalt utbytte. Men som sagt, vurderer du aksjer, så vil jeg anbefale å søke litt på YouTube, lese litt på nett, og faktisk kanskje bøker. Eneste med bøker er at de får bli utdatert. Men det finnes masse informasjon på nett, og masse flinke YouTubere som jobber aktivt med å følge med i markedet, og har laget masse grunnleggende
video der man kan gå liksom fra steg til steg. Passiv inntekt nummer to ligger litt i samme gata. Det indeksfond. For det som jeg personlig synes utfordrende, det at du skal investere i et aksjeselskap, og så legger du all, all verdien, eller all dine penger i ett selskap, og på en måte satser på en hest. Og hvis du har veldig trua på det, hvis du, dette, du ser at enten går det vokse, eller du kommer til å få noe utbytte, så vil jeg jo absolutt gjort det. Og som sagt, personlig har jeg faktisk investert i noen aksjer, fordi at jeg har lyst til å prøve det, og jeg synes det gøy. Men jeg jo fremdeles veldig amatør, og har veldig masse å lære. Men jeg investerer også en større del av de pengene som jeg investerer i. Det investerer jeg faktisk i indeksfond. Og akkurat nå så investerer jeg gjennom Nordnet og DNB. Også enda litt sånn amatør, enda litt sånn nybegynner, sånn at, men jeg har også hørt at det bedre å starte å investere og heller justere etter hvert, sånn som man lærer, og om det, det der blir å investere videre, eller hva jeg blir å investere i, det vet jeg ikke helt hvordan det om ett år, tre år, fem år, men i hvert fall alltid bedre å investere noe, noen plasser, enn ingenting, ingen plasser. Det som med indeksfond, som litt, det som gjør at det litt mindre risiko, det at ofte, nei, for eksempel tar DNB, og så investerer de i flere bransjer, for eksempel i teknologi, en bransje i helse, en annen bransje, og så fordeler de de pengene du velger å investere i utover flere bransjer, som gjør at risikoen blir lavere, og du får på en måte, og det gjerne veldig fint for sånne som meg, som ikke har satt meg så godt inn i aksjemarkedet og enkeltselskaper, og det gjør jo også at jeg kan være med på investeringsløpet, uten at jeg må gå så langt inn i hvert enkeltselskap. Så det tips nummer to da, som passiv inntekt. Passiv inntekt nummer tre. Hvis du har allerede en god del penger, eller noen penger, som du kan investere i, og du synes ikke aksjemarkedet eller indeksfond så interessant, og at du kanskje liker å gjøre noe litt mer ut av det, eller og du har litt mer interesse i eiendom, så det et tips, det å kjøpe en liten leilighet, eller større hus, eller alt dette hva som du komfortabel med. Og selv om du bor i et hus, eller leilighet, så kan det lønne seg, hvis du har mulighet og økonomi til det, og faktisk kjøpe en leilighet, eventuelt puste den opp. Du kan kjøpe den når den at de som ikke så dyr, puste opp og selge den til en høyere pris, eller leie den ut. Og så kan du få en månedlig inntekt som enten betaler ned på lånet, eller finansierer andre ting. Med tips på passiv inntekt nummer fire, det leie ut enten hus, et rom i huset, eller, eller som type Airbnb, eller nabobil, eller andre typer. Nå heter den ikke nabobil, nå har den et annet navn. Jeg kan skrive den ned i linken. Men i hvert fall tenk så du kan leie ut, eller du kan legge det ut på Finn hvis du har et apparat, som så jeg har vært borte i noen som hadde en rugemaskin for egg, for å ruge ut kyllingen. De leide den ut, la den ut på Finn. Og på en måte at en periode ville koste så og så masse.
Og det som hvis man har noe som man ikke egentlig nødvendigvis bruker hele tiden selv, eller ja, eller noe som bare ligger der, så enten selvfølgelig kan du jo selge den, men hvis du ikke ønsker å selge den, så kan du faktisk leie ut. Tips nummer 5 for passiv inntekt. Rett og slett, da må jeg nesten nå faktisk kan se god gammeldags blogg. Det en del som faktisk klarer å lage en inntektsbasert blogg. Men det krever selvfølgelig en del tid. Men hvis målet å komme seg ut av jobb, og jobbe mer hjemmefra, eller for å være mer tilgjengelig hjemme, eller man har en spesiell interesse, så for eksempel så har jeg en blogg som går på min prosess når jeg begynte å male igjen. Fra jeg var tenåring, så malet og tegnet ganske masse. Og så kom familie og barn, og så la jeg det bort. Og nå jeg i en sånn gjenoppdagelsesprosess. Og det gjør jeg jo mest for min egen del. Og akkurat nå har jeg ikke nesten veldig fokus på følgere, og har ikke stort fokus på inntekt. Men det jo noe som potensielt kan bli inntekt av. Og når det sagt, så har jeg også vært borti andre bloggere som deler kunsten sin der, der de på en måte gjør det samme som meg, de tegner eller maler, men i tillegg så selger de også sine produkter, eller som maleri eller tegninger, og de jo gjerne litt mer profesjonelle enn meg da. Men de i hvert fall selger det via bloggen sin, så de har på en måte flere måter kan tjene penger via sin blogg. Så man tenker at det utrolig vanskelig å tjene penger på blogg. Det kan være det, men hvis du har begynt å få en del følgere, så kan det også man legge en annonse til. Men samtidig, det kan være utfordrende, og når man begynner blogg, så det ofte lurt å gå med den innstillingen at først og fremst så skal jeg gjøre denne bloggen bra, jeg skal få frem det jeg ønsker å formidle, og jeg vil absolutt anbefale å formidle noe som du brenner for, eller noe du har interesse for, eller en kunnskap som du sitter inne med. Så det var mitt tips nummer 5. Mitt siste tips tips nummer 6. Det rett og slett online-kurs. Det kan være fra sånn som jeg kunne ha laget et nybegynnerkurs i maling eller tegning, og gjerne ha brukt min kunnskap på å gjenoppdage min lidenskap for tegning og maling, og kombinert den kunnskapen jeg har, de erfaringer og hvordan det var å ta opp igjen, og så kunne jeg ha laget for eksempel et nybegynnerkurs i maling. Og da finnes det mange forskjellige nettsteder som har kurs der man kan enten abonnere sånn at man hver måned betaler, og så kan man kan man velge ut de kurser man vil, eller så kan man betale for enkelt kurs. Og jeg har faktisk hatt et sånt kurs, et nybegynnerkurs. Jeg skrev det faktisk om den prosessen på bloggen min. Og det var det sånn at jeg betalte for et kurs, og så kan jeg gå inn når jeg vil, og da det ferdige videoer. Det som på en måte du bare spiller av, og så gjør du øvelsene som de gjør, og så det også et forum der som de legger ut på. Så det var mitt siste tips for passiv inntekt denne.